Da vi behandlet stortingsmeldingen om kriminalomsorgen, så fikk regjeringen tilslutning til hovedlinjene i denne. Ja, faktisk så var alle partier enige om at for eksempel Halden fengsel skal være et pionerprosjekt i forhold til en ny måte å tenke på. Selv om vi i den senere tid har sett at ikke alle har vært like klippefaste i media i forhold til det, selv om tegningene for fengselet og budsjettene vil ikke akkurat være ukjent for noen av de foregående medlemmene i justiskomiteen eller noen partier. Denne interpellasjonen er ikke reist fordi Høyre er mot alle statsrådens tanker om kriminalomsorgen, men fordi veldig mange av de tankene som vi står... Nå går ikke klokka, så da får vel jeg kjempegod tid, da. Veldig mange av de tankene som vi står sammen om, ikke ser ut til å bli realisert i forhold til noen av de store ordene vi ser i en del pressemeldinger og medieinnsalg, som gjøres sammenlignet med hvordan en del mennesker opplever situasjonen ute i felt. Det er behov for å ta denne diskusjonen inn i stortingssalen, da det er lite tilfredsstillende at Stortinget som organ vet mindre og mindre om hva som egentlig skjer. En del spørsmål man tar opp blir regnet som svartmaling, og man hensettes på mange måter utelukkende til å forholde seg til informasjon som minner litt mer om kampanjenotat. Justisministeren hadde et viktig mål. Det var å fjerne soningskøene. Og han har også ved gjentatte anledninger fremhevet denne regjeringens fremragende måloppnåelse i forhold til kriminalomsorgen. Kriminalomsorgen har vært satset på og har levert. Spørsmålet nå er til hvilken pris og hva man har levert. Kriminalomsorgens yrkesforbund de beskriver situasjonen på følgende måte i ulike innlegg i media og sitt eget KI-blad. Sitat. Det er riktig at kriminalomsorgen har levert. Statsråden har kynisk utnyttet kriminalomsorgens tilsatte for å oppnå egne politiske målsetninger. Lojalt og med engasjement har de tilsatte jobbet dugnad i håp om at de har bidratt til et bedre og tryggere samfunn, og i håp om å få en bedre arbeidshverdag. De har akseptert å jobbe gratis, de har akseptert å jobbe underbemannet, de har akseptert å jobbe med ufaglærte, de har akseptert å jobbe i gamle bygg som er helsefarlige, de har akseptert et arbeidsmiljø som ligger langt unna den standard som man kan forvente. De fengselstilsatte er stolte av jobben sin. De setter samfunnets trygghet foran egen velferd. De tilsatte ønsker av hele sitt hjerte å levere god kriminalomsorg til det beste for samfunnet. Storberget har i sin regjeringsperiode brukt kriminalomsorgen til å gamble med samfunnets trygghet. Kriminalomsorgen er blitt bedt om å ta større og flere sjanser i forhold til å overføre innsatte fra lukkede til åpne fengselsplasser. I dag er mange av fengselsvesenets ansatte per i dag antallet ufaglærte og vikarer urovekkende høyt. Grunnen må antas å være tosidig, tilgjengelighet på faglærte fengselsbetjenter og lønnsforskjeller mellom faglært og ufaglært. Per i dag vil en anstalt kunne spare vesentlige lønnsmidler ved å bruke flest mulig ufaglærte. Og de fortsetter, sitat. Statsråden er skyldig i århundrets profesjonsdrap. Nå har dagen derpå kommet. Prisen for enkle løsninger er i ferd med å bli høy. Vi har tidenes største varetektsinnsettelser, og vi ligger godt an til å bygge en ny soningskø. Med fengsler som er i ferd med å bryte sammen på grunn av manglende vedlikehold, et mer effektivt og tallmessig politi, bedre teknologi, mer internasjonal kriminalitet, for få fagutdannede tilsatte i fengslene, opptak av for få aspiranter på fengselsskolen og en ubalanse i straffesakskjeden, vil nok denne realiteten komme tilbake til statsråden som en bumerang. Denne gangen må statsråden stå alene. Han må selv forklare samfunnet hvorfor han ikke klarer å se lenger enn i et 4-årsperspektiv. Sitat slutt. Dette er selvfølgelig formulert av en ansattorganisasjon, men stort klarere kan det på en måte ikke uttrykkes hvilken situasjon de opplever at den også er i store deler av kriminalomsorgen. LO-forbundet NFF skriver på sin side i notat fra forbundsleder Bjørkli til sine regionale og lokale tillitsvalgte i NFF følgende sitat at NFF, sitat, ønsker at aktiviteten reduseres i 2010. Det er særlig ønskelig at prioritering av programmet trappes kraftig ned eller legges ned midlertidig, og at også arbeid med fremtidsplaner, individuell kartlegging og kontaktbetjentordningen reduseres, da individuell kontakt er svært arbeidskrevende. KR presiserer på sin side også at høy kapasitetsutnyttelse må få konsekvenser for innhold og aktivitet. Sentralstyret, altså i NFF, ber om at lokalforeningene og regionalavdelingene følger den samme linje som forbundet sentralt. Vi ber om at forbundets tillitsvalgte i de forestående drøftingene om budsjettfordelingen foreslår at aktiviteten tilpasses budsjettrammene, det vil si reduseres betydelig.
Det viktig at disse forslagene kommer med. Det beklagelig, men helt nødvendig ut fra at forbundet nå må ta til orde for at en faglig utvikling på grunn av manglende finansiering må bremses. Det bør være kjent at vårt mål det motsatte, nemlig at kriminalomsorgen utvikler og styrker faglig arbeid i forhold til innsatte og klienter. Vi har forståelse for at alle våre medlemmer som for eksempel arbeider med programvirksomhet spør om forbundet mot faglig arbeid. Svaret nei, men vi mener at kriminalomsorgen må ta som konsekvensen av politikernes vilje til å betale for sine bestillinger. Sitat slutt. Dette en ganske alvorlig beskrivelse. NFF sier at kriminalomsorgen i en krise, og spørsmålet for et samlet storting og en flertallsregjering og en statsråd jo da, hva gjør man nå? Ikke minst hvis felles mål i kriminalomsorgsmeldingen skal nås. 13. november 2009 så streiket altså de ansatte i kriminalomsorgen for å markere sin misnøye. De pekte på at hver fjerde tjenestemann i fengslene ikke har etatsutdanning, og at opptaket til etatsutdanningen i realiteten redusert i forhold til behovet. Høyre frykter i likhet med dem at soningskøene om kort tid begynner å øke igjen, at sikkerheten rundt ansatte og innsatte reduseres, og at varetektskapasiteten på tross av åpningen av Halden fengsel som vi alle for, fortsatt vil være krevende. I tillegg så ser vi at mange av de frivillige på feltet føler at de ikke får støtte eller goodwill som korresponderer med festtalene, for eksempel Røde Kors nettverksgruppe. I saken om Skien fengsel, hvor TV 2 altså kommer inn med våpen inn i det aller helligste, så har vi jo sett hvordan ting varsles, men ses bort ifra i 5 år i forhold til de ansattes sikkerhet. Flere og tyngre kriminelle med utenlandsk bakgrunn skaper en mer utrygg hverdag. Narkotikaen flommer i for eksempel Bjørgvin fengsel. Der viser de siste tallene at over halvparten av urinprøvene som blir tatt i Bjørgvin fengsel, det et fengsel med såkalt lavt sikkerhetsnivå. Det viser bruk av narkotika. Og da kommer spørsmålet, bør slike fanger sitte i et fengsel med lavt sikkerhetsnivå? I 2009 så ble det tatt altså 611 urinprøver av de innsatte i Bjørgvin fengsel. 309 var positive. 187 kan knyttes direkte til bruk av narkotika i selve fengselet. Dette fengselet ble jo da åpnet som et ledd i å fjerne soningskøene, og spørsmålet her også til hvilken pris. Summa summarum, hvorledes vurderer statsråden situasjonen i kriminalomsorgen på bakgrunn av de ansattes bekymringene og befolkningens bekymringer i forhold til behov for trygghet, som jeg har redegjort og sitert for her, og behovet for en bedre balanse i straffesakskjeden.